Vi har jo da på 3 år i historie hatt en praksisperiode på 7 uker. Ja, jeg hadde praksis i Sogndal fotball. Ja, det jeg har gjort er jo at jeg har sett litt på historiebruk. Og egentlig mest hatt et prosjekt der jeg har sett på Sogndal fotball sin betydning for bygda da. Vi hadde praksis hos Fylkesarkivet. Det vi fikk lov til å prøve oss på var i all hovedsak både arkivarbeid, men vi fokuserte det veldig mot formidling. Så vi skrev en god del. Vi skrev artikler, vi skrev på Wikia, vi skrev for leksikon. Så det var ganske så gøy å bruke det vi har lært her i utdanningen da, på å hente ut informasjon og så formidle det videre til andre. Ja, det jeg har lært er jo mest å formidle historie. Jeg føler det har vært veldig lærerikt å ha praksis i historie.